Ben Sørmo, hjertelig velkommen til Strømsgodset. Takk for det, takk for det. Hvordan det å være på plass I Drammen og I Godset? Jo, det føles veldig godt. Det gjør det. Det gikk ganske fort når det først ble ting kom I stand, tenkte jeg å si. Så det, men det føles veldig godt, og jeg har fått et veldig, veldig fint første inntrykk av klubben I dag. Gikk fort, sier du. Kan du fortelle litt om de siste dagene og hvordan du har hvordan prosessen har vært for din del? Ja, det gikk jo, altså jeg hørte om at Godse var interessert I å høre hvordan min situasjon var for, ja, for en ukes tid siden eller noe sånt, og så har de vel fightet litt med klubben min I, eller min gamle klubb nå I Belgia. Og så når det først ble klart med dem, så det ble klart I går, så det ble, gikk veldig fort, og jeg kom til Drammen sent I går kveld, og har vært her I hele dag, og ja, som sagt, fått et veldig, veldig godt inntrykk av klubben. Da du hørte om interessen fra Godse, hvor lang tid trengte du da på å bestemme deg for at det var hit du ville? Nei, jeg trengte ikke mange sekunder for å si at det var interessant for meg, nei. Jeg har jo vært en del år I toppfotballen nå, og Strømsgodset har alltid vært der, og har alltid hatt et fint bilde av klubben, egentlig. Jeg kjenner noen av guttene her litt fra før, og vet at klubben alltid har produsert og hatt mange gode spillere som har gått videre herifra, og I det hele tatt. Så det trengte ikke en lang tid på å si frem at det interessant for meg. Du har jo vært noen år I både Eliteserien og utlandet, som du sier, men kanskje ikke så mange av våre supportere som kjenner deg så godt. Kan du ikke fortelle litt om deg selv? Jo, jeg har primært spilt høyre back, men siste årene så har jeg også spilt høyre stopper da, I trebackslinje bak. Så jeg vel tiltenkt og kan bidra I flere posisjoner egentlig. Så jeg en spiller som har en brukbar fart og brukbar fotballforståelse og spiller på at jeg fysisk ganske robust. Så ja, det det styrkene jeg vil trekke frem meg selv egentlig, så får andre vurder etter hvert. Og rik erfaring fra norsk fotball, vært I Levanger og I Rosenborg-systemet og flere år I Kristiansund, og nå noen år I Belgia. Kan du ikke fortelle litt om tiden din I Sulte Varegem? Jeg har vært litt uheldig med den tiden der jeg startet, kom dit for 2 år siden og startet veldig bra. Var fast starter I 2-3 måneder, og så fikk jeg en uheldig skade, som gjorde at jeg måtte operere kneet da, til slutt. Og det ble sølet bort en del tid og sånne ting, for de ville prøve alt mulig rart som ikke fungerte. Så da tok det mye lengre tid for å bli bra igjen. Så den tiden min I Belgia har egentlig vært preget av litt uheldig skade. Og I takt med at klubben, mens jeg har vært skadet, har bare blitt svakere og svakere egentlig, så det har vært få oppturer og mange nedturer sånn sett da, så jeg veldig klar for å begynne på noe nytt, og gleder meg veldig til å komme I gang her. Fit for fight nå, og klar for å bidra ut på Marienlyst og I mørkeblått I høst. 100%. Velkommen til klubben, Bent. Takk for det, takk for det. Bra. Den satt den.